Bibelmisjonen Nytt Livslys arrangerer hver sommer et sommerstevne, og de tre siste årene har dette vært holdt på Gautefall Ski Lodge, som ligger midt imellom Drangedal og Nissedal. Men på grunn av koronaepidemien har vi funnet det riktig å avlyse årets stevne, som skulle vært holdt 15. til 19. juli. Derfor har vi laget noen forkortede nettmøter som vi vil publisere på YouTube, til de tidene som stevnets møter skulle vært holdt. De vil imidlertid bli liggende på YouTube, slik at du også kan se de i ettertid. I disse nettmøtene vil du få litt informasjon om Nytt Livslys sitt arbeid i India. Du vil også bli oppfordret til å støtte dette arbeidet. Og du vil få en kort introduksjon av dagens taler. Foruten dette så vil det være sang og musikk av tidligere opptak fra disse sommerstevnene. Vi håper du vil ha glede av disse nettmøtene, og benytt gjerne anledningen til å skrive en kommentar på kommentarfeltet like under videoen her på YouTube. Vi vil være svært takknemlige dersom du vil støtte dette arbeidet økonomisk, og da kan du benytte deg av bankgironummeret eller Vipps-nummeret som står nederst på skjermen. Og nå gir vi ord og toner til både sangere og taler, under disse nettmøtene som vi sender fra Nytt Livs Lys. Jeg har en venn, en trofast venn for hele livet. Han elsker meg for uten svik. Rettferdighet og fred som floden har han givet. Jeg fattig er, men han er rik. Hans navn er over alle navn i verden, og det er Guds enborne sønn. Han er mitt skjold, han er mitt vern på all min ferde. Siden glemmer som setter fri, ja, virkelig fri. En lovsang fra mitt hjertes dyp jeg vil i stemme, all pris og ære vil jeg gi. Hans navn er over alle navn. Good.
hjertelig velkommen til et møte her ifra Nytt Livslys. Det er stevnetid, men vi, på grunn av koronasituasjonen, så er det nettstevne. Her i studio sitter Vidar Brautaset, og med meg i dag har jeg Frøys Hindar. Og vi må få høre, hvem er egentlig Frøys Hindar? Ja, jeg er jo bosatt på Spangereid. Jeg er gift og har tre barn. Men jeg kommer opprinnelig fra Fåberg utenfor Lillehammer. Ja. Og, men jeg bodde da på Sørlandet mesteparten av livet. Og vært lærer i ungdomsskole. Litt i videregående. Og så i tillegg til det så har jeg vært rektor på en bibelskole som het den gangen Smyrna Bibelinstitutt. Og så har jeg i tillegg vært redaktør av De Fries organ, Det Gode Budskap. Så vet jeg det at du har jo reist litt i forskjellige land, og du kan mange språk, vet jeg. Ja, så om det er så veldig mange, men jeg studerte jo en gang russisk blant annet. Så det hadde jeg mye glede av under perestroikaen, og reiste en del både i Russland og i andre land i Østeuropa. Har du alltid vært en kristen, Frøys? Jeg ble en kristen da jeg var 19 år gammel. Da var det en på hjemstedet mitt som tok kontakt med meg og begynte å forkynne evangeliet for meg. Til å begynne med så gikk det inn det ene øret og ut det andre, men det var faktisk første juledag 1964. Akkurat. Det er jo ikke alle som inviterer fremmede folk hjem til seg. Han var jo selv gift og hadde barn. Ja. Men der tok jeg en bestemmelse. Og jeg ba Kjell be for meg. Ja. Og så ba jeg en enkel bønn. Jesus, la meg få komme til deg. Mm. Og der og da så ble jeg født på ny. Mm. Og jeg husker jeg kom hjem den kvelden, bodde et stykke lenger ned i veien. Så opplevde jeg en helt spesiell fred, og den freden og den gleden, den har jeg fått holde fast ved helt siden den gangen. Så Herren har bevart det hele veien? Ja, han har det. Takk og lov. Ja. Men nå vet vi at du var med på dette stevnet som vi hadde på Gautefall i fjor, ja. Og da fikk vi høre det, og det var interessant. Og nå har du et budskap som vi vil høre fra deg nå. Så vi sier vær så god, så får du legge ut ordet for oss. Takk skal du ha. Det er et uttrykk som du finner i Bibelen, som jeg hadde lyst til å si litt om i den tida jeg har til rådighet her. Og det finner vi i Salme 35, fra vers 19 til 20. Og der står det: La ikke dem glede seg over meg, som uten grunn er mine fiender. La ikke dem som hater meg uten årsak, blunke med øyet. For de taler ikke fred, men tenker ut svik mot de stille i landet. Og det er særlig det uttrykket, de stille i landet, jeg hadde lyst til å si litt om her. Det er jo et veldig vakkert uttrykk. Men legg merke til, det står de stille i landet. Det kunne kanskje ha stått de snille i landet, men det gjør ikke det. Det kunne kanskje stått de tannløse og de ufarlige i landet, men det gjør det heller ikke. Det står om de stille i landet. Og så er det jo helt utrolig at noen må ha opplevd disse som farlige. Vi leste jo her om de som hatet meg uten årsak. Og vi leste om noen som tenkte ut svik mot de stille i landet. Det må ha vært noe med disse stille som provoserte omgivelsene noe voldsomt. De var uten grunn fiender av de stille landet. De tålte dem rett og slett ikke, men de la planer opp imot dem som ikke tålte
dagens lys. Og så har jeg gått og tenkt litt på det der. Hva er det som gjør at de stille landene skaper slik reaksjon? Og da skal vi lese et vers ifra Johannes evangelium, det 15. kapittelet og vers 19. Var dere av verden, da ville verden elske sitt eget. Men fordi dere ikke er av verden, men jeg har utvalgt dere av verden, derfor hater verden dere. Det er noen som skiller seg ut, fordi de ikke er av denne verdens produksjon. De er ikke rullet ut av det samme samlebåndet, for å si det slik. Det var en annen ånd i dem. Hvordan er det med deg og meg? Har du fått oppleve en guddommelig fødsel i ditt liv? Da er det en annen ånd i deg, og du skiller deg ut ifra verden omkring deg. Og for å si det slik, et menneske som har liv i Gud, vil alltid skille seg ut på en eller annen måte. Og før eller siden så vil du oppleve motstand. Og jeg har lyst til å ta deg med til Apostlenes gjerninger, det andre kapitlet. Og der leser vi noen vers ifra vers 43. Og da får vi et lite bilde av hvordan situasjonen var i den første kristne menighet, den apostoliske menigheten. Og det er godt å bli litt minnet om det. For det kan vel kanskje tenkes at vi i dag har distansert oss litt ifra apostlenes tid. Og det kom frykt over hver sjel, og mange under og tegn ble gjort ved apostlene. Alle de troende holdt sammen og hadde alt felles. Og så står det i vers 46. Hver dag kom de trofast og med ett sinn sammen i tempelet, og i hjemmene brøt de brødet og holdt måltid med fryd og hjertets enfold. De lovet Gud og var velsett av hele folket, og Herren la hver dag dem som lot seg frelse til menigheten. Så det var vekkelsestider. Det blåste en fin fønvind innover forsamlingen. Mennesket ble frelst på pinsedag. 3000, siden var det 5000 som ble lagt til. Og så rullet bare denne ballen videre. Men det var i den første tida. Men etter hvert så snudde det. Og jeg har lyst til også å ta deg med til det som står i Apostlenes gjerninger 7. Og der står det fram en veldig frimodig forkynner som heter Stefanus. Og du kjenner sikkert til at Stefanus var den første kristne martyr. Den første som ga livet sitt for Jesus. Og du vet, han var veldig radikal. Hør bare hva han sa til de han talte til den gangen. Dere stivnakker og uomskårne på hjerter og ører. Dere står alltid Den hellige ånd imot. Som deres fedre, så også dere. Og så står det litt lenger ned i det 7. kapitlet, vers 54. Men da de hørte dette, stakk det dem i hjertet, og de skar tenner imot ham. Hva var det han hadde gjort for noe veldig galt nå da? Han hadde sagt sannheten. Og hvis du taler sannheten i samfunnet her i Norge i dag, så kan du få problemer. Kanskje ikke så mye så langt, men det ligger problemer og venter på den veien som ligger foran oss. Men så står det, altså da de hørte dette, stakk det dem i hjertet, og de skar tenner imot ham, men så står det så fint om Stefanus. Jeg synes det er så godt. Men han var fylt av Den hellige ånd, og rettet blikket opp mot himmelen. Han så Guds herlighet, og Jesus stod ved Guds høyre hånd. Og det er løsningen
for kristenfolk i Norge. At vi får rettet i likhet med Stefanus blikket opp imot himmelen. Og hva er det vi ser, og hva er det vi opplever da? Jo, da ser vi, og da opplever vi Guds herlighet. Og det er noe fint med Guds herlighet. For med Guds herlighet så følger Guds fred, så følger Guds glede, og så blir du på en måte satt i en posisjon hvor du er i stand til å stå for Jesus på veien videre gjennom livet. Og så sier han til slutt, «Se, jeg ser himmelen åpnet», og jeg skulle ønske flere av oss kunne få se, få et glimt av himmelen, at himmelen velvet seg over våre liv, at vi ble himmelvendte kristne. «Se, jeg ser himmelen åpnet, og menneskesønnen stå ved Guds høyre hånd.» Så det blåste først medvind, og så kom det en kald nordavind, og så leser du Apostlenes gjerninger, 8. kapittel og vers 1, at hele menigheten, den ble jaget ut av Jerusalem og spredt utover Judea og Samaria. Og dersom Jesu guddommelige natur finnes i oss, så vil det skape en eller annen reaksjon. Hvis det motsatt er tilfelle, at ingen blir provosert, ingen bryr seg, da er det på tide å spørre seg selv, «Herre, lever jeg rett med deg?» Og Jesus sa det slik i Lukas 6, «Ved dere når alle mennesker taler vel om dere, for på samme vis gjorde deres fedre med de falske profeter.» Men tilbake til uttrykket «de stille i landet». Jeg synes rett og slett er vakkert. «De stille i landet». Hva går det på? Betyr det at du av temperament er, holdt på å si, veldig sedat, og du reagerer nesten ikke på noen ting? Nei, du kan være ganske omskiftelig av temperament, men du har fått et eller annet lagt ned i din sjel. Du har fått en hvile lagt ned i sjelen din, som gjør at du har fått ro i hjertet. Og jeg tenker litt på denne kjente kirkefaderen Augustin. Han sa det slik at «Mitt hjerte er urolig inntil det finner sin hvile i deg». Han sa også mye bra ellers. Han sa blant annet at «Gud elsker hver og en av oss, som om det bare var en av oss. Så blant alle milliarder så elsker Gud deg, som om du var den eneste som bodde her. Gud, du har skapt mitt hjerte, og mitt hjerte er urolig inntil det finner hvile i deg.» Har du som følger denne sendingen funnet denne hvilen? Da må du ta godt vare på den. Jeg har lyst til å nevne et par bilder fra Bibelen. Det er ikke alltid like lett å forstå den bibelske billedbruken, men her er i hvert fall et par enkle eksempler. Hva kan havet bety i dette verset her fra Jeremia? «Om Damaskus, Hamat og Arpad er blitt til skamme, for de har hørt en ond melding, de forgår av angst. I havet er det uro, det kan ikke være stille.» Her tales det om menneskehavet. Vi mennesker, vi er vel kanskje den eneste skapelsen på denne jord som egentlig ikke har fred. Vi er lik havet. Havet er i stadig bevegelse. Bølgene de slår inn mot land. Og så sier altså Bibelen at i havet er det uro. Det kan ikke være stille. Det er en fysisk umulighet for havet å være stille. Det er ikke verdens natur. Og følg bare med på Dagsrevyen. Det er uro. Det er kaos.
Det er fortvilelse og frustrasjon overalt. Og lenge så mente vi at den ondskapen, det var noe som hørte andre steder til. Men etter den 22. juli 2011 så vet vi bedre. Vi er ikke forskånet for katastrofene vi heller. Og ofte er det slik at om vi opplever en fredelig periode, så er det bare stille før stormen. Vi leste «I havet er det uro. Det kan ikke være stille. Bølgene skylles stadig mot land, og med dem følger oljesøl, plastavfall, tenk bare på mikroplasten, all slags skrot, mudder og gjørme. Slik er det med samfunnet i Norge i dag. Det kommer liksom litt sånn stykkevis innover oss. Kanskje er det et lite bølgeskvulp til å begynne med, og så plutselig kommer det en hel brottsjø som skyller innover oss. Og så er det snakk om den nye kjønnsnøytrale ekteskapsloven. Så er det snakk om bioteknologiloven, som skal diskuteres faktisk i morgen. Altså, mann og mann, kvinne og kvinne, mens Bibelen taler om at det var en Adam som ektet en Eva. Det er det bibelske bildet, og det ønsker vi å holde fast ved. Og du vet, når barna allerede i barnehagen blir innpodet at dette er helt i sin skjønneste orden, da er det klart at dette samfunnet, det er på vei i fullstendig feil retning, og det venter et stup, et eller annet, på den veien som ligger foran oss. Det står også noe lignende i Jesaja 57. Men de ugudelige er som det opprørte hav. Det kan ikke være stille. Og dets bølge skyller opp gjørme og mudder. Så her er havet et bilde på de ugudelige. Ja, men hvem er de ugudelige da? Ja, det kan nesten være hvem som helst. Trenger ikke være forferdelige mennesker. Men en ugudelig, det er en som klarer seg godt uten Gud. Ugudelig. Hva står det om disse? Jo, de er hvileløse sjeler. De er som det opprørte hav. De skyller opp gjørme og mudder. Hva er det som karakteriserer de stille landet? Jo, det ene er at de har en stille sjel. Og dessuten vet de hvor og hvordan de kan få tak i en stille sjel. Salme 62,1 står det, «Bare i håp til Gud er min sjel stille. Fra ham kommer min frelse.» Du skjønner, sjelen din må kobles til et håp først. Og det håpet er håp til Gud. Og først da blir sjelen stille. Og da er det godt å ha venner i et bønnefellesskap, pluss å søke stillhet med vennen over alle venner, nemlig Jesus, og ha han som Herre i livet sitt. Og da faller hjertepumpa di til ro. Ja, kanskje ikke helt til ro. Du vil gjerne ha det i livet. Men i en annen salme heter det, «Når mine urolige tanker blir mange i mitt hjerte, da husvaler din trøst min sjel.» Når sinnet vårt er i den modusen at vi ikke aner noen utvei, da kommer Gud, og så legger han sin sterke og beskyttende arm rundt oss, og så sier han, «Min fred gir jeg deg. Ikke den fred som verden gir jeg deg, men min fred gir jeg deg.» Du, da blir de stille her inne. Da faller det opprørte. Den opprørte bølgen kanskje i sjelen din, den faller til ro. Jeg har lyst til å lese siste avsnitt fra Første Mosebok, det 24. kapittelet. Og det, en ting er å ha denne freden og hvilen, noe annet er å ta vare på denne hvilen.
Og da har jeg tenkt å lese bare et kort avsnitt om Isak. Nå var Isak nettopp kommet tilbake fra en vandring til oasen Lakai Rui, for han bodde i Sydlandet. Ved kveldstid gikk Isak ut på marken for å ha en stille stund. Da han løftet blikket, ble han var kameler som kom. Rebekka så opp, og da hun fikk øye på Isak, skyndte hun seg og steg ned av kamelen. Og hun sa til tjeneren, «Hvem er denne mannen som kommer oss i møte på marken?» Tjeneren sa, «Det er min herre.» Da tok hun sløret og dekket seg til. Vi leste her at Isak, han gikk ut på marken for å ha en stille stund. Og skal du bevare denne hvilen i sjelen din, så må du sørge for å få en stille stund med Herren. Og jeg forestiller meg at Isak, han bodde jo i en teltleir, han hadde mange tjenere. Det var sikkert mange gjøremål, det var forskjellige, det var sauer, geiter, kameler. Det var sikkert et veldig behov etter hvert som Isak fikk etter å trekke seg litt til side, komme litt vekk ifra alt dette som var preget av travelhet. Og derfor gikk han ved kveldstid ut på marken for å ha en stille stund. Og så står det han løfter blikket. Og det må vi også gjøre. Hva var det han så da? Han hadde en bekymring på seg når han, som lå over skuldrene sine, når han var ute på marken. For han ventet sin tilkommende. Hun var på vei gjennom ørkenen til Isaks teltleir. Og så gikk han og speidet etter Rebekka, bekymret seg litt. Og så så han kamelfølget komme. Og du vet, da var ikke Isak så veldig opptatt av kamelene, men han speidet etter henne som satt på en av disse kamelene. Og når han fikk se Rebekka, så fikk han samtidig bønnesvar. En stille stund med Jesus, den utretter veldig mye. Da han løftet blikket, så ble han var både kamelene og Rebekka som kom. Og så er det litt interessant å legge merke til at dette er første gangen vi møter Isak etter at Abraham skulle til å ofre Isak på Moria fjell. Og det vi da ser, det er at Isak, etter nærmest han var blitt ofret der på Moria fjell, så er det nesten skjedd en oppstandelse i hans liv. Og så ser han Rebekka, bruden, komme han i møte. Og det siste vi ser av Jesus, det er når han henger på korset på Golgata og soner vår synd. Så står han opp igjen ifra de døde. Og så vet vi at Jesus, det neste han gjør, det er at han kommer for å hente sin brud. Og legg merke til at Isak, han hadde bare én brud. De andre patriarkene, de hadde to eller flere. Men Isak, han ventet bare på én brud. Og det er det vi gjør, vi som lever i dag. Vi retter som Isak blikket opp. Og så vet vi at Jesus, han er ute og speider etter sin brud. Og denne bruden, det er deg og meg. Snart kommer Jesus igjen. Da må vi være rede til å møte vår himmelske brudgom, Jesus, som Isak er et bilde på. Før så levde jeg livet i verden, alene og borte fra Gud. Men så hørte jeg røsten fra Jesus, jeg vil gi deg det evige liv. Jeg tok imot
och sa ja till Jesus. Och jag ångrar ej nog på det, för nu är jag helt renset från synden. Som alltid slik plaget mig för, ja det var mitt svar till Jesus. Jag var villig till att ge ham mitt liv, mitt svar till Jesus var att jag ville gå på hans väg. Kära vän, har du tagit emot Jesus? Har du upplevt att bli född på ny? Kära vän, skall du bli med till himlen när min Jesus skall komma i sky? Vad är ditt svar till Jesus? Är du villig till att ge ham ditt liv? Snart kommer Jesus tillbaka. Ta emot mens du ännu har tid. Ja, kära vän, har du tagit emot Jesus? Har du upplevt att bli född på ny? Kära vän, skall du bli med till himlen när min Jesus skall komma i sky? Vad är ditt svar till Jesus? Är du villig till att ge ham ditt liv? Snart kommer Jesus tillbaka. Ta emot mens du ännu har tid. Helt till slut så vill vi bara ta en och ge en bydelse. Du som har sett programmen här och hört på det, kanske du har sittat och tänkt som så: denne Jesus som dere har forkynt och presenterat, han vill jag gärna komma i kontakt med. Och där kan vi si till dig, han vill mer eller gärna komma i kontakt med dig. Hvis du skulle ha spørsmål eller ønsker samtale med noen i Nytt Livslys, så kan du sende en e-post til post@nyttlivslys.no, eller du kan ta kontakt med oss via vår Facebook-side. Adressene vil du se nederst på skjermen her. Det skänker tröst i sorgens vittnesbörd.
Glans och blott ej finnes mer.